Det er fort gjort å glemme hvor godt barna våre har det her i Norge. For 3 år siden besøkte jeg Murmansk. Bare en kort kjøretur fra Kirkenes. Den korte strekningen synte med kontrasten mellom barn som vokser opp i trygghet, og barn som vokser opp helt uten en fremtid. Hvert år så vet jeg for 1000 barn i Murmansk-regionen som blir etterlatt på fødestua. Det vil si ca. 3 for dagen. Det er rett og slett ikke ønsket. Maksim mann din. 10 måneder. Lett som jeg gjør, sant? Det er fælt å tenke på at det så små krabatene her inne har ikke de bedt om å komme til verden. De er små uskyldige og aldri gjort noe galt. Og så skal få en sånn forferdelig start på livet sitt. Der ikke fremtiden ser lys ut i det høyre tatt. Gav du meg en kyss? Jeg har lyst til å ta den med meg hjem. Du kan også være med og gi disse barna en trygg fremtid ved å bli SOS-fadder.